var Josefine. En dag hun tenkte på med glede mange en gang, og hun så frem mot en masse nye venner, og være sammen med hele dagen lang. I hånden bar hun sin fine nye veske, som skulle romme den første lesebok. Hun kunne se seg selv sittende med lekser, for å lære seg å lese og bli klok. Med store øyne gikk hun inn gjennom porten. Så stort et hus, det hadde hun nok aldri sett. Barna som kastet ball og lekte, mens noen stilte opp i rekke og stod rett. Det var en spennende dag for Josefine, men fra sin drøm skulle hun snart vekkes opp. Hun skulle oppleve at noe slikt som glede, det er en ting som kanskje plutselig sier stopp. På gården kretset en ring av mann rundt henne, og hun så snart at dette ikke var en lek. Men skulle hun nå så tydelig kunne kjenne det kalde pust fra alle drømmene som svek. Josefine, en liten pike født i et annet land, men hennes hud var tilfeldigvis en annen. Er det en trussel mot alt det som går an? Hvem er det vel som har ønsket dette skille? Og hvorfor skapes det usynlige så? Dagen lærte seg at fremtiden blir vår. Det var en spennende dag for Josefine.